ser hjemme før jeg går på butikken. Jeg hadde ikke hørt om det. Og kjore deg fast av kjøkkenbenken. Jeg går revner helt stattig med strømper og sokker. Med en dårlig kallel. Myggbukta svar på Drambo. Stå rolig, Gett! Hva er det du kommer så langt? Mye bedre å høre om, da!